और वीडियो हेलो मधुबुकुर आई एम जो मामा तू हॉप ब्लिंक गिन यानी से हॉप ब्लिंक गिन हेलो मिस्टर बीस्ट हम ब्लिंक कर रहे हैं करा हम लोग डैड Du døde. Nei. Åh, du er der, ja. Jeg holdt på å dø. Jeg dør ikke. Så mye helse her. Det her. Ja, da Mr. B. Da Mr. B's bruker. Ja, den, ja. Åh, oh, han fant den! Hvem? Han fant den. Hvor? Her, ja. Her? Hvis du ser noen som hopper. Dette er ikke Mr. B's place. Og det er oppe der. Da er jeg crushy. Det er så irriterende. Du ser ingenting. Bra, det er bra, det er bra, gutten. Det er bra, gutten. Det er bare ikke at det ikke er klar, da. Klart ikke. Nei. Nei, jeg er på tredje plass. Er du? Ja. Se. Faen. Ja, hvor mye helst har du? Jeg har 275. Og jeg har 335. Vi er low. Ja. Jeg ser ikke ting.
Где просто? Du har ju 65 då. Jag somnar till att bli färgad runt posten. Får du han? Mr. Beast. Det spray. Så vi bara liv. Ja. Mm.